Sentrita Radio. Lyden som vekker din sjel. Som hjorten lengter etter rinnende bekker, slik lengter min sjel etter deg, min Gud. Min sjel tørster etter den levende Gud. Når kan jeg tre frem for hans åsyn? Hvis du lytter til denne podkasten, så antar jeg også at du har skjønt hva som ligger i disse ordene fra Salme 42. Jeg antar at du har gått noen runder med deg selv, med prioriteringer og med Gud. Kanskje har du klaget til Gud. Kanskje tviler du. Kanskje er du forvirret over at følelser av andakt og nærhet til Gud kommer og går. Kanskje tenker du på å sette av tid til ham, men merker at hverdagen tar over, at du utsetter og utsetter. At du med Paulus vet at du ikke kan møte Herren ansikt til ansikt før i himmelen, og derfor bruker det som unnskyldning til ikke å prøve å ha kontakt med ham mens du lever her på jorden. Paulus skriver: «Nå ser vi i et speil, i en gåte. Da skal vi se ansikt til ansikt. Nå forstår jeg stykkevis. Da skal jeg erkjenne fullt ut, slik Gud kjenner meg fullt ut.» Så er det jo nettopp denne stykkevise gudserfaringen som er så viktig for våre trosliv. Den som vi først og fremst får gjennom Guds ord, liturgien og i sakramentene, men som kan utdypes og utvides og virkeliggjøres på en radikal måte gjennom et mer forpliktende bønneliv. Ønsker du inspirasjon til å ta din lengsel på alvor, til å ta din dype menneskelighet på alvor? For vi er jo alle skapt i Guds bilde, og våre liv er å virkeliggjøre dette. La Guds bilde vise seg i våre liv. La hans lys skinne gjennom oss til våre omgivelser. Karmelittisk spiritualitet går gjerne de to milene ekstra med Herren. Nonnene lever med den treenige Gud på et dypt åndelig og mystisk plan. Karmelittbrødrene henter sitt aktive apostolat fra bønnens dype brønn. Men et forpliktende bønneliv er ikke forbeholdt klostrene. Det er fullt mulig å tilpasse regelmessig bønn i et familieliv. Men det krever prioritering, sortering, og det som Teresa av Avila så betegnende kaller besluttsomhet. Denne serien er til deg som ønsker inspirasjon, kanskje litt provokasjon, for å gå videre, for å ta steget inn i det umulige. Mitt navn er Anne Samuelsen, og jeg er medlem av Karmels sekularorden, det vil si lekordenen, og for tiden opplæringsleder der. Den norske lekordenen, som heter profeten Elias fraternitet, har karmelittbrødrene i Sverige som åndelig hjem, og også nær kontakt med de kontemplative nonnene i klosteret Totus Tuus i Tromsø. Nettopp fordi Karmelorden er en kontemplativ orden, hvis hovedoppgave er bønn, det vil si vennskapet med Jesus, så tror jeg at den har noe å si til mennesker i dag som lengter etter dette vennskapet, dette intime forholdet til sin Herre og Mester. Jeg håper at du som lytter skal finne næring i noen av disse rike fruktene fra Karmels hage. La oss starte med å be sammen. Kom, Hellige Ånd, fyll dine troendes hjerter og tenn i dem din kjærlighetsild. Du som gjennom de mangfoldige tungemål samlet alle folkeslag til troens enhet. Send ut din ånd, og alt skal bli omskapt, og du fornyer jordens åsyn. La oss be. Gud, du har opplyst de troendes hjerter ved den hellige ånd. Gi oss at vi ved din ånd kan glede oss over det som er rett, og alltid bli lykkelige ved hans trøst, ved Kristus vår Herre. Amen. Det er denne bønnen karmelittene ber når de skal sette seg ned i stillhet og indre bønn.
Hvilken viktig og vakre introduksjon er ikke denne gamle kirkens bønn? Som Paulus i sitt 8. kapittel i brevet til romerne påpeker, går vi ofte til bønnen, vel vitende at vi verken kan be eller hvordan vi skal be, men likevel i fullkommen tillit, fordi Ånden, ifølge Paulus, kommer oss til hjelp i vår svakhet. Han fortsetter. For vi vet ikke hva vi skal be om for å be rett, men Ånden selv går i forbund for oss med sukk uten ord. Og han som gransker hjertene vet hva Ånden vil, for Ånden ber for de hellige etter Guds vilje. Denne bønnen til Den hellige ånd forteller oss også at ingen som ber, ber alene. Selv om vi sitter i vårt kammer, er bønnen aldri kun mellom Gud og meg. Bønn bedt i ånden er alltid kirkens bønn, og også alltid en bønn for våre medmennesker, hvor enn de befinner seg. Ikke minst forteller denne bønnen at vår bønn skal bevirke troens utbredelse og utdypelse på jorden. Fordi våre lengtende hjerter er lett antennelige for Helligåndens gnister, for ikke å snakke om flamme. Om vi så bare er et lite blaff i mørket av fra en fyrstikk, kan den sette andre forberedte hjerter i brann. Gud er den som ber i oss. Vår oppgave er å la han gjøre det. At vi setter av den tiden som trengs, og utsetter oss for hans lys, og ikke gjennom våre egne viljer og prosjekter ender opp i en selvforskyldt skygge. Til sist, når vi holder oss så intimt og nær vår Herre, er det heller ikke umulig at vi skal oppleve gode og lykkelige stunder og få trøst. Mange som henvender seg til gamlittene har opplevd noe slikt, til dels veldig sterkt. Noen blir kanskje skuffet når de så finner ut at et livslangt bønneliv også kan være både tørt og mørkt og krevende. De lengter så intenst tilbake til dette nybegynnerstadiet, der Gud viste seg så tydelig for dem og ba dem om å følge ham. Men Gud gir sine gaver etter eget forgodtbefinnende. De svake trenger mye trøst og må få det for å holde ut. De sterke kan han lede ut i ørkenen og styrke dem for et liv der, i forening med Kristus på korset. Livet kan fare så hardt med den som ber, at Gud kan synes helt borte i våre livs mørke netter. Derfor er det så utrolig viktig allerede før vi ber at vi vet at Gud ikke er der primært for å gi oss en god opplevelse, men for å frelse sitt folk og gjøre oss i stand til å være hans redskap. Vi ber fordi vi elsker Gud og vil være med ham, ikke fordi vi vil ha noe fra ham. Og her må jeg selvsagt lage en lang parentes som omhandler forbønn. Den har selvsagt en stor og helt legitim plass i et bønneliv. Og fordi verden, våre kjære og våre ikke fullt så kjære, kan ha det så forferdelig vanskelig, kan det til tider ende opp med at vår bønn blir en eneste lang klagesang. Hjelp dem! Frels dem! Hjelp meg! Hvor er du, Gud, midt i alt dette? Hvorfor iler du ikke til med et mirakel? Hvorfor? Hvorfor? Da er det helt avgjørende at vi kan få være i Getsemane, sammen med Jesus, som også tryglet, som var så innstendig og var så full av angst at han svettet blod. Far, om du vil, så ta dette beger fra meg. Men som avslutter med de ord som også vi må gjøre til våre. Men la ikke min vilje skje, men din. Det ondes problem er uforståelig og kan hindre oss på så mange stadier i vår vei. Da er det godt å ha en Johannes av Korset, som mener at vi kan hende enda nærmere Gud i vår trosnatt, enn når vi føler at han er der. Fordi om vi føler at han er der, så er det begrenset til vår menneskelighet, våre følelser og sanser. Men Gud er så uendelig mye større og kan ikke erfares av menneskelige sanser. Hans nærhet blir et mørke for oss.
Vi kan se fruktene av hans arbeid, tegnene. Hvor vakre tegn finner vi ikke når en mor, som har mistet sitt barn, hjelper andre mødre som har erfart det samme. Når en som har sittet i et forferdelig fangehull, ber for, og kanskje omvender, sine fangevoktere. Se deg rundt. Gud har strødd sine nådebevis på din vei. Naturen glitrer av Guds skjønnhet. Mennesker lyser i hans nåde. Her slutter parentesen, og vi går tilbake til noen ord om bønn skrevet av en som bare skrev om ting hun selv hadde opplevd. Det er ordene til Teresa av Avila, de uskodde karmelittenes mor og reformator, som opplevde alle stadier frem til det åndelige ekteskapet med sin Gud, også visjoner og ekstaser. Men hun visste at bønnen alltid var den samme, at målet med å sette seg ned i bønn aldri var noe annet enn å omgås i vennskap og tale ofte og lenge i ensomhet med den som vi vet elsker oss. Sitatet er for øvrig hentet fra hennes selvbiografi, Boken om mitt liv, som varmt anbefales. Det som er så utrolig godt med Teresa, er at hun vet akkurat hvordan det er å være slik som meg. Hun lever et liv blant mennesker der distraksjoner og oppgaver er så påtrengende at de fullstendig kan fortrenge det livet i bønn som jeg har påbegynt. Hun levde selv full av distraksjoner i inkarnasjonsklosteret i over 20 år, før hun skjønte at hun sviktet sin Jesus, som bedrøvet måtte se at hun forsømte det bønneliv hun hadde påbegynt, og som hun burde hatt som nonne. Hennes store omvendelse, du kan for øvrig lese om den i kapittel 9 i boken om hennes liv, førte til opprettelsen av den uskodde karmelittordenen. Noen fra 1500-tallet snakker til meg i dag, med et språk jeg kan forstå. I sin selvbiografi sier hun videre: «Det som jeg har erfart, kan jeg tale om, og det er at den som har begynt å be, aldri må slutte med det, uansett de synder han begår, for bønnen er det middel som kan hjelpe ham til å forbedre seg.» Hun ønsker av hele sitt hjerte å få meg til å forstå hvor godt det er å være sammen med Kristus i bønn. Hun sier: «Jeg forstår ikke, min skaper, hvorfor ikke alle mennesker streber etter å komme deg nær i så selsomt vennskap. De onde, som er vesensforskjellige fra deg, behøver bare tåle ditt nærvær et par timer om dagen for at du skal gjøre dem gode, selv om de ikke fylter deg, men tumler med tusenvis av verdslige tanker og bekymringer, slik jeg gjorde. For Teresa har all lykke, alle åndelige gaver, all fremgang på troens vei, sitt utgangspunkt i bønn.» Hun skriver: «Jeg vil bare si at når det gjelder de store nådegaver han har gitt meg, er det bønnen som er porten. Er den lukket, forstår jeg ikke hvordan han skulle kunne gi meg noe som helst. For selv om han vil tre inn i sjelen for å frydes ved den, liksom sjelen frydes ved ham, er det ingen vei han kan komme inn, for han vil at sjelen skal være alene og ren og ivrig etter å ta imot hans gaver. Og elsker vi ennå ikke Herren slik vi kunne gjort det, så gir det oss kanskje ekstra ønske om å bli bedre kjent med ham. Nå som smittesituasjonen hindrer mange av oss fra å motta kirkens sakramenter regelmessig ved å gå i kirken, blir det ekstra tid til å lære Herren å kjenne gjennom hans ord. Finn frem din Bibel og tre inn i Guds evige kjærlighet og glede. Trenger du litt drahjelp til å nærme deg Guds ord, er den ikke langt unna. Sankt Olav Forlag har nemlig gitt ut et meget innholdsrik liten bok, skrevet av Carl Gervin sammen med broder Joel Regnard fra Munkeby Maria Kloster. Den heter «Lexio Divina – langsom, interaktiv bibellesning». Den er så liten og lett at du kan bære den med deg i jakkelommen, og så innholdstung og fyldig
at du skulle ha nok impulser til et helt liv med drøvtygging av Guds ord. Den forklarer hva denne bønnens lesning av Bibelen er, og hva det går ut på. Det sammenfaller ganske presist med noe som like godt kunne vært sagt om bønn, og nå siterer jeg forfatterne. Det er ikke først og fremst å finne stoff til ideer og forestillinger, men å være våken og mottagelig for Gud. Målet er integrering, og det dreier seg om å styrke forholdet til Herren for å kunne hvile i ham. Under dette forholdet, under denne hvilen, det er starten på den evige glede, den evige oppstandelse, men også glede, hvile, oppstandelsens lys i våre hverdager. Og vil du gjøre raske fremskritt, gjør som Teresa av Avila om du kan. Hun skriver: dette var min måte å be på. Ettersom jeg ikke kunne tenke logisk med min forstand, forsøkte jeg å forestille meg Kristus i meg. Og jeg syntes det føltes best når jeg tenkte på de steder hvor jeg så ham i størst ensomhet. Det syntes meg at når han var ensom og fortvilet som et menneske i nød, måtte han ta imot meg. Slike enkle bilder forestilte jeg meg ofte. Særlig gjorde det meg godt å tenke på bønnen i haven. Der ville jeg være sammen med ham. Når jeg kunne, tenkte jeg på hvor han svettet og led der inne. Jeg ville ha tørket av ham denne bitre svette, men jeg minnes at jeg aldri våget å bestemme meg for å gjøre det, på grunn av mine store synder. Jeg ble der med ham så lenge jeg kunne samle tankene om ham, for det var nok av tanker som kom og plaget meg. Nesten hver kveld i mange år, før jeg la meg til å sove og anbefalte meg til Gud, lå jeg og tenkte en liten stund på Jesu bønn i haven. Til og med før jeg ble nonne gjorde jeg det, for det ble meg sagt at slik kunne jeg oppnå megen syndsforlatelse. Og jeg mener bestemt at det var til stor vinning for min sjel, for jeg begynte å holde bønnen uten å vite hva det var, og så sterk ble denne vanen at jeg ikke forsømte å be, like lite som jeg forsømte å korse meg før jeg sovnet. Jeg vil gjerne som avslutning gi dere en liten bønn til hjelp på veien. Den er skrevet av Sankt Anne av Bartolomeus, som var Teresas medhjelper store deler av hennes klosterliv. Denne opprinnelige analfabete kvinnen ble Teresas sekretær, sykepleier, venn og støtte. Det var i hennes armer Teresa døde i 1582. Sankt Anne endte opp som priorinne i et kloster i Antwerpen, da ordenen etablerte seg utenfor Spania etter Teresas død. Gjem denne bønnen i ditt hjerte, og ta den frem så ofte som du husker på det. Jesus ser på meg, og jeg ser på ham. Å, milde Jesus, vårt eneste gode og vår glede, gi meg ditt lys, vis meg dine øyne. Jesus ser på meg, og jeg ser på ham. Han sier til meg: Jeg døde for deg. Å, milde Jesus, vårt eneste gode og vår glede, gi meg ditt lys, vis meg dine øyne. Amen.